Der, ja. Der, ja. Ny. Jep, jep. Keep playing. Ut. Yes. Ny. Litt kvikkere på ball. Langs bakken. Yes. Touch fast, touch fast. Quicker, quicker. Spill, spill. Jep, ny ball. Tre touch, inn. Nøye der. Jep, go. Legg vestene ned, et lite løp over, inn igjen. Tre yngste inn igjen. Skal ha litt mer engasjement, ok? Litt lite engasjement. By på oss selv. Og så sette litt større krav til deg selv og til medspillere. Ok? Det gjelder de unge her også. Ikke bare Haldo og Kresh. Og Grø. Jep. Jep. På tå, på tå, på tå. That's it. Må holde kvaliteten her borte. Jeg stanser og Kresh. Ernest, jep. Yes, Fredrik. Ah, Gud. Jeg liker den Stelvik. By på selv. Litt mer kommunikasjon. Her er OK kommunikasjon, men jeg skal høre praten. Jeg skal høre navn hele veien. By på oss selv. OK, OK engasjement. Men vi har litt mer å gå på. Talk even more. More talk. Names, ok? Ready? Hold oppe praten. Keep talking, Ernest. Yeah. Yes, Jack. Yes, ny ball, ny ball. Yep. Og igjen. Show, show, talk! Ja, Stenvik, jep. Fortsett prate borte. Yes, Sørum. Jep, jep. Ja, sånne små ting. Hva skal vi ha? Litt mer oppe i praten, nå glemmer vi oss litt. Come on! Keep playing, keep talking. Talking, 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 names, come on. Begynner å bli slitne, så vi prater enda mer. Check. That's it! Bra! Skal ha en liten runde til, men vi skal ned litt på 10. Men det merkes. Det er litt tungt. Blir litt sliten. Begynner å bli slitne. Prøv å holde konsentrasjonen oppe. For det er da du gjør feil. Det er da du blir slurvet i fastning og toucher dine. Jobb med det også. Og så oppfordrer du til prat. Det var bedre prat. Ah, like it! Good, good! Yes! Hold igjen, Fredrik, så vi strekker litt, ikke alle imot. Come on, come on, come on! Opp med praten igjen! Litt opp med prat! Yes, der blir vi på selv. Jep! Jep! Ja, good! Vi løser det! Litt opp, litt opp! Come on! Litt mer prat der borte, Ernest, ja! Danso! Keep talking! Yes! Ikke la det begynne å dale nå. Nå har det steget hele veien og blitt bedre og bedre. Nå blir vi slitne, prøv å holde det der oppe. Jeg vet det er utfordrende, jeg vet det er vanskelig. Men det er en viktig treningssak. Drikke, puste godt. Keepers, jep. Så trenger vi målet opp og her oppe. Men vi får noen unge gutter også til å hjelpe med mål. Etter dere å drokke litt. En blå kjegle, den skal ikke være der. Langballet. Her er 4 på 4. Vi skal overdrive litt for å skape litt mer 1 mot 1. Altså, det er nok... pleier å være en tanke bak det da. Nei, jeg skjønte det var det nå. Ja. Blir det 4 kamper. 4 mot 4. Som dere ser, lange bane. Stor, relativt stor bane. Muligheter til mye 1 mot 1. Danso. Alright, 4 against 4. Man, man. Mye 1 mot 1 da, boys! Litt tettere, Fredrik. Så er du der. Ja, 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 ja. Yes, Danso. Come on. Yes. Be ready, be ready. Yes, Marco. Så skal det være. Snapper vi den. Bra, Viljar. Godt forsøk. Bra, Marco. Yes, Ernest. Ok. Play go, play go. Come on. Her, ja. Flytte bein, flytte bein. Yes.
Det er nok, Fredrik. Det er nok, Fredrik. 1-1. Godt forsøk. Bra, Viljar. Sometimes Danso, instead of staying up in his back and he knows where you're at, just keep a, maybe a half a meter, maybe a meter. And when the ball comes, he doesn't know where you are. Then I have full control of you, like this. You understand? Yeah. So maybe sometimes keep a little bit distance and you show when the ball comes, then you attack it. Okay, sometimes. Bra, Randel. Her vi tett oppi. You go! Yes! Here we go, come on! Yeah, join in! Okay, omstilling! Come on! I like it. It's out, yeah. Well done! That's it! Ah, Danso! Okay, in again! Finn dem on! Talk! Yes! Danso! Well done! Bra, Sørum! You done so! Ny ball! Kom an, Sørum! Vil du ha! Tar dem i keeperne. Skjønner du det, Morten? Men det er for å unngå at keeperen har ballen over halvparten av tida, spiltida. Jeg ser det. Ja. Nei, jeg skjønner frustrasjonen. Men vi tenkte vi skulle gi deg en sjans. Så så vi det nå. Det ble litt mye. 3-3. 1-0-2. 2-0. You score 3 against 3 her? Er det 4-3? Ja, bra. Jeg må teste det, du må følge med. Stakker deg, Fredrik! Come on! Prøv! Yes! My voice! Okay, again! Good! Well done, Jack! Bra! Her om den! Mamma, gå! Ta tak her nå! Come on! Come on, boys! Come on! Spill! Kom igjen! Få et til! Og så går det igjen! Well done, boys. That's it.